Ja, velkommen til Bressmiddagkass, og i dag med gjest Terje Naustdaler, eller Vedre Naustdaler. Takk, takk. Vi nå i Tyskland, men jeg har sendt Essen, og klar for å gå på spillmesse i morgen. Og vi har nettopp spist deilig italiensk mat. Ja, ganske mett. Så han en såkalt Eurogamer, min motpart med andre ord, motpol. Men han skal være med meg og hjelpe meg i messa. Det blir veldig spennende. I morgen så er det da rigging av de siste tingene, samtidig som det pressevisning. Og på torsdag så braker det løs. Jeg gleder meg veldig til den pressevisningen. Det blir spennende å se alle de spillene som vi presenterer der. Ja. Vi har jo laget våre lister over hva som vi skal ha. Så da blir det spennende å se om de lever opp til forventningene. Ja. Så vi har ikke tid for en topp 250-liste akkurat nå. Number 10! 111. Ja, men jeg er i hvert fall veldig spent på i morgen. Da ser vi alle, i morgen så har jeg alle spill, eller mange spill, eller satt ut på fine bord for å presse bilder. Så det kommer absolutt å være. Samtidig så kan jeg kanskje stikke innom Dice Tower og hjelpe til litt der. For det mest er ikke åpen i morgen, med mindre du har pressekort eller jobber på en booth. Og Terje skal nå jobbe for Stronghold. Så hvis du er heldig så treffer du han, eller har du truffet han allerede hvis du var på Essen samtidig, for dette kommer selvfølgelig etter Essen. Ok, da er du klar for i morgen, så får jeg helt ta en løpende rapport underveis. Hello! Her var det spillet i fjor. Nå er det tomt. Så, da finner du ut der hvor er spillene. Det er en skattejakt. Her nede nå, så er det en skikkelig fin samling med spill. Det er nå at utgiveren kan vise frem spillene sine til alle i pressen, og... Yay! Jeg kan være med og se på. Det er så mye kult å se. Alle spillene er fint dandert ut på bordene. Og du får liksom hjelp på alle som er der også. Hvordan funker spillet her? Så får du hjelp til å vise hvordan det spilles. Masse kjempegod sånn promotion for firmaene. Og det er så gøy å være her også, for du får prøve eller ta en del av det som er her nede. Og det er så mye spennende å se, rett og slett. Og han lommen er full av visitkort, sånne ting som skal sjekke i morgen og dagen som kommer. Ting som jeg synes er interessant og har lyst til å vite mer om og gjerne prøve litt der. Det er veldig, veldig gøy å være her som en del av pressen og kunne se alt som er. Og det er cosplay-folk, og det er... Jeg har forresten fått et oppdrag om å klemme en cosplayer for å få en belønning senere i boot. Jeg aner ikke hva det er for, men det er sånne små ting som bare gjør hele greia gøy. Folk i kostymer, det var barn som spiller spill, sånn som denne kule... Stone Age Junior, hvor du har en elefant som du leker med fysisk, og de kler seg i sånne steinalderkostymer. Voksne mennesker også i kostymer, som vanlig cosplay, og store, store varianter av spill, som kan, sånne terninger, at du kan trille rundt. Så her er det veldig gøy å være, og jeg er kjempesliten i beina, og går og går og går. Men jeg gleder meg likevel til de dagene som kommer nå, selv om du kommer til å bli veldig sliten. Så joggesko, akkurat det du trenger. Ok, Terje er opptatt nå med å jobbe. Han jobber med Stronghold Games, så derfor bare er med alene nå. Men vi håper å fortelle litt mer sånn videoblogging underveis da. For det er så mye gøy å se på. Det er torsdag. Føler som en lørdag, for det er så sykt mye folk her. Jeg kan ikke huske at det har vært så langt hårdt tidligere, men det er i hvert fall gøy også å være det. Se veldig mye nye spill, veldig fantastisk spill, og jeg må huske å sette meg ned og spise av det.
Tjena, grabbar. Hejsan, velkommen til Brettspillmottaket igjen. Vi har et ettershow etter messa i Essen i 2016. Men vi har glemt henne. Har vi glemt henne ikke? Eller var det ikke gjort henne? Ja, men jeg har ikke reist hjem. Ja, jeg tenkte egentlig, vi hadde egentlig planen om å ha et sånt show underveis i messa. Så du kan fortelle litt om dag for dag hva som har skjedd for noe. Så hvis vi virker trege nå, så er det fordi vi trege. Vi har vært oppe sent, vi har vært oppe tidlig, vi har hatt kjempelitt søvn, og nesten aldri satt oss ned. Vi har vært konstant på farten, spist lite, og den ølen her begynner faktisk å bli ille. Den første dagens, nei, jo, kanskje, kveldens første. Ja, kveldens første. Så hvis vi virker trege, så er det derfor. Men det betyr bare at vi har hatt det utrolig kjekt. Jeg har virkelig koset meg, har hatt kjempesliten, og har hatt smerter når jeg bøyer meg, men det har vært veldig gøy uansett, og på fredag tenkte jeg at det er to dager igjen med dette forferdelige strevet, og i dag er det sånn, det er bare to timer igjen med dette forferdelige strevet. Ja, nei, men hvem sa at ikke brettspillere har trent det, altså? Dette har virkelig vært styrkeløft på høyt nivå. På en sånn her strongman-konkurranse hvor du bærer tunge med begge og IKEA-begge med brettspill, så gjør du lenger til klager å bære. Så nei, det har vært virkelig kjekt. Tio har bare flyttet av gårde. Vi har vært travel begge to med jobbing, så vi har slitt ikke hatt tid, basically, og for sliten. Ja, prøv å koordinere ned også. Nå kan jeg, kan du? Nei, nå skal jeg noe, og så, ok. Så på forhånd også tenkte jeg at, ok, det går, det er jo vanskelig, for han skal nå, jeg skal nå, nei, jeg er ledig, og jeg skal nå når han er ledig. Det ble bare sånn. Men vi satte på et bra ettershow. Ja, så vi har nok en lista med de som er mest spent på å spille når vi kommer hjem. Jeg har en stygg mistanke om at karma skal gå tom for strøm nå. Å nei. Men vi får se. Ja. Den klarer ikke topp 10-listen, så hvis det bryter nå, så tar vi topp 10-listen på ferie kanskje. Ja. Men det blir uten spill. Jeg har ikke lyst til å bare spille en utvendig bil en gang til. Ja. Da får vi bare ta listen. Ok, number 10. Number 10. Okay. Nå tar vi sen da. Ja. Dette er et spill som heter First Class, en lettere versjon av Russian Railroad. Så veldig bra ut. Visste ingenting om dette her på forhånd, men Hans Zimmer Grip lager veldig gode spill, som ser veldig bra ut. Så dette gleder jeg meg virkelig til. Skikkelig euro-gullig på mine spill. Ja. Jeg har ikke hørt om det heller, men vi får ikke prøve. Ja. Jeg bare strekker meg litt bak her, har vi min. Dette her er et japansk spill fra Japan Brand. Det heter altså Mask of Anubis. Og det spillet her, da bruker du VR-briller. En spiller bruker VR-briller for å se seg rundt i en labyrint, en virtuell labyrint. Og så skal den da hjelpe de andre spillere å navigere labyrinten uten å se noe. Så vi skal da bygge opp et kart her, og jeg er ikke helt sikker på detaljene da, men jeg likte konseptet så godt at det her gleder jeg meg til å prøve. Og Japan Brand, de har virkelig innovative spill, så gleder meg. De liker å gjøre mye med lite. Det glemte jeg å nevne forresten før lista. Mange spill er pakket ned i andre spill, som typisk små spill, små esker. Så derfor så vil du ikke finne noen små spill i våre lister nå. For det er rett og slett de er pakket ned og stua inn i bilen, og derfor er det ikke spill derfor som kanskje kunne vært. Så dette er spill som var igjen her store spill. Så. Min nummer 9. Det er en ekspansjon til Alchemist, som er et deduksjonsspill. Og dette tilfører 4 nye moduler med mer deduksjon. Så jeg glemmer meg virkelig til dette. Ja. Jeg også. Skal vi skjønne oss nærmere på å si? Ja, jeg får skjønne oss. Ja, jeg gleder meg til denne her. Pandemic The Cure. Utvidelsen det også. Noen utvidelse. Jeg antar heller ikke at det kom til å komme en utvidelse til The Cure, for jeg synes spillet var bra nok i seg selv. Men selvfølgelig måtte de komme når spillet selv er bra, og det er Asmodee som står bak, eller Z-Man Games. Asmodee, det samme som spillet. Så må de selvfølgelig komme mer. Tjene penger. Men akkurat imot det, for jeg liker det. Og jeg liker at de klarer å finne på nye ting som er spennende. Neste. Yeah. Nummer 7. 8. 8. Ja, nummer 8. Det er vanskelig å telle så sent på kvelden. Et langt check SNT. Dette er Russian Railroad. Nei, det er det ikke. Det er Railroad Revolution. Og jeg vet egentlig ikke så mye om dette spillet, egentlig.
Men selskapet som står bak disse spillene her lager utrolig bra Eurogames med flotte mekanismer. Så virkelig gleder meg til å tygge godt på dette regelheftet her. Det var det som var sånn tre tykke regelhefter, det? Nei, det var et annet. Det var et annet. Ok, jeg skal ha en tung, så her er det masse annet oppi. Det var egentlig ikke så veldig mye nesker. Dette her er en reprint av Steven Tells Jorvik. Og ja, jeg liker Spreikerstadt. Da temaet er helt greit, så temaet her er nytt. Jeg vet ikke om det fungerer bedre, men de har også med utvidelser inkludert her, som jeg gleder meg til å prøve. Så jeg har ikke Spreikerstadt lenger, men har lyst til å prøve det igjen. Så Jorvik var så naturlig for meg å plukke opp, for jeg liker det. Og da kan vi avslå at vi har vår første like på listo. Ja. Jorvik, helt enig med det du sier. Spennende, nytt tema, og like veldig godt byinger i dette spillet her. Gode, interessante valg som du må ta. Og tema selvfølgelig, vikinger. Ja. Er det forresten brann i her, eller er det noe annet enn brann? Brann? Ja, i Spakkassa så brenner husene ned. Nei, ingen brann i dette spillet. Så her er det trygt. Her er det bare raiding, plundring og handling. Ja. Raiding og plundring, ja. Så lenge det er de som gjør det, så. Ja. Så har vi kommet til nummer 7 her med. Ja. Dette er King Domino. Domino og Kingdoms. Så det er et kongerike som bygger ved hjelp av dominobrikker, som er den landskapet i stedet for. Så tar ikke tid å åpne eskene, men innsiden her sånn artisten har tegnet skikkelig fin slott til meg. Hvor lang tid brukte han på det? Et kvarter. Et kvarter, ja. På tegnet til meg. Så ekstra hype på den da. Ja. Bare for det. Ikke ekstra bestukket noen ting. Nei, ikke helt. Ok. Så, nummer 6. Det er min nå. Åh, her kommer tungen. Dette er den nye Ove Rosenberg, kjent for jordbrukstema. Nå har han kommet til vikinga. Dette her er på en måte et lagt litt sånn Tetris-tema. Og han har lagt patchwork, der du skal lage et teppe. Og dette var egentlig det spillet han hadde tenkt å lage, men så brukte han denne mekanismen, denne her Tetris-mekanismen, i da patchwork, og nå i Feast of Odin, og kanskje et annet spill som er høyere oppe på lista. Ja. Ja, det er sikkert nummer 11 min liste. Jeg har kjøpt det også, så jeg gleder meg litt å prøve det. Jeg liker godt de siste spillene hans, jeg liker Kaverna og... Så det var Feast of Odin. Min er akkurat samme, det er vikinger. Neida, det er dverg og sånt nå i Dragon and Flaggen. Her skal du flippe bord og... Ja, du skal egentlig imponere noen, eller det? Du skal i hvert fall lage et veldig bråk på en inn. Ja. Ja. Og det er bare en sånn flaske med noe igjen oppi, magisk drikke eller noe oppi, så er det om vi får tak i den. Ja. Men komponentene er fantastiske, og Engelsteins, de lager gøye spill. Så jeg gleder meg til å prøve den. Faktiske bord, så du kan flippe. Ja, ja. Det er 3D-bord. Ja. Spennende. Så. Neste på listo. Da er vi kommet til nummer 5. Tror jeg. Ja, kommer ikke det. Jo. Dette er Lorenzo Il Magnifico. Og egentlig så visste jeg ikke så mye om dette spillet. Jeg vet fortsatt ikke så mye om dette spillet, men det ser veldig bra ut. Designerne er veldig kjent og har lagt gode Eurogames før. Med gode, spennende mekanismer og temaer. Dette handler om handel i Italia, som er skikkelig fremtid. Ja, jeg tar ikke om det, men... Man kan sikkert prøve det hvis ikke det ser alt for kjedelig ut da. Nei, det ser ikke kjedelig ut. Ja, vi har litt annen definisjon på kjedelig. Ja. Men apropos ikke kjedelig. Det er et tema for oss nordmenn. Det er jo da reis til Polen, til en av polene. Jeg vet ikke om det er Nordpolen eller Sydpolen som egentlig er. Jeg tror det bare snakker om en av polene. Ja. Så det er sånn skikkelig sånn, hvor langt tør du gå? Tør du presse de ressursene til det tynneste? Og klarer du å bli førstemann samtidig som du har å holde tilbake alt du kan, og ikke for mye, for motstanderen kan presse litt til å klare det før det, så du må skynde ned. Snowblind ser virkelig gøy ut for meg, og jeg så på en gruppe mennesker spille, og de hadde det kjempegøy, så jeg gleder meg til den. Ok. Nummer 4. Ja,
da hadde vi den andre Ove Rosenberg, som også en sånn Tetris-mekanisme. Du skal plante planter I bed. Og ser virkelig frem til at her liker jeg veldig godt den mekanismen, og dette her litt lettere og gjerne litt enklere å få for alle til å spille. Det stod på min kjøpsliste også, men jeg var for sent å plukke det opp, så nå det borte. Ja. Så det gjelder å virkelig springe til bodene på torsdagen, da når Essen Spil åpner, og få tak I det du skal ha. Ja. Ja, hvis det populære spill, så går de vekk veldig fort. Og Cottage Garden var et av de, og et annet spill også, men det egentlig litt mange spill som jeg glipp av nå, men neste år. Ta det alltid neste år. De gode spillene. Ja, de. Apropos spill som stilles ut. ja, hvis du hørte på Dice Tower Show da, så lenge skal... The other Martian game, the Operation Mars, it's called? Operation? Operation. What? That's a sound that it made. Is that the one where you use little tweezers? Operation? No, that's not it. yeah, så var jeg med på det på Dice Tower. Og da blanket jeg ut litt grann. Jeg snakket om et spill som jeg forventet kom til å gjøre det ganske bra I Essen. Og da det sånn, du har det som heter Terraforming Mars, som på en måte ble nevnt før meg. Og da måtte jeg nevne et annet spill, men jeg kom ikke på titlen på det. Så jeg tar bare det andre Mars-spillet. så hvis du lurer på det for noe, så det dette. Det andre Mars-spillet. Martians, A Story of Colonization. Dette et Kickstarter-projekt, men det har solgt også ut I messa. Og det rett og slett, det veldig, ser veldig interessant ut. Jeg vet veldig lite om det, til sånn at jeg backer på Kickstarter. For jeg likte bare utseende på det, likte tematikken og likte fremtoningen på det. Ja, og et av de mange Mars-spillene som var på messa I år. Ja. Det var to ting som skilte seg ut på messa I år. Det var at det var mange Mars-spill og mange vikingspill. Ja. Så du ser jo han har allerede hatt to vikingspill nå, Jorvik og Peace Rodin. Ja. Og det liksom bare topp 10 lista. Så det sier at vikinger litt preget. Det litt inn. Og Mars-spillet også litt preget, det får kanskje vite senere. Så neste spillet må jo bli at vikingene drar på Mars, egentlig. Ja. Ok. Men da skal vi til videre til Kaboya. Vikinger I... Nei. Nei. Kaboya I Ville Vesten? Nei da. Vi I Kaboya så skal fakta... Kettle til Seattle I USA. Kyr, ja. Mm, ja, kyr. Og I denne Great Western Trail fra en veldig anerkjent etter hvert Alexander Pfister, som står bak prisvinnende spill de par siste årene. Isle of Skye, Broom Service og Mombasa, som også blitt nominert til priser. Et nytt, veldig bra Eurogame. Flotte mekanismer. Har prøvd litt av det, og ser veldig frem til å få prøve det mer hjemme. Mm. Ja, jeg liker godt tema på det, så jeg har også lyst til å prøve det, faktisk. På tross for at det Eurogame. Men tematikken viktig for meg. Ja, det alt riktig. Ja. Det var nummer 4. Nummer 3. Nei? Ja, det din nummer 3, ja. Nei, min nummer 3. Stemmer. Nummer 3. Da kan vi gå tilbake til 2. verdenskrig og prøve å drepe godeste Hitler. Dette Black Orchestra. Det du spiller her ante vi ikke fantes, og det var faktisk ikke til salgs heller. Det var ikke presentert engang, fordi det inneholder symbolikker her som ikke så veldig lovlig I Tyskland. Så du har HKO, så du har SS-symbolet. Jeg må kanskje snakke litt lavt nå, diskutere. Men spiller et samme spill om å prøve å drepe han, du vet. det virker veldig spennende, og det kom ut fra ingen sted. Det bokstavlig talt etter messa var stengt, så fikk vi tak I det. Og det jo egentlig fordi du ville ha et annet spill. Ja, som også ikke klarte å komme seg til Essen. Som egentlig kålen min sa at nei, du faktisk nødt til å ta dette med deg hjemme fra Essen. Så derfor fikk vi dette her som en liten trøstbrød med. Så ja, det ser veldig spennende ut. Så gjerne, hvis du ser på, så fikk vi tak I noe annet I stedet for. Ja, vi prøvde virkelig. Ja. Vi gjorde det. Fikk du poeng da? Ja. Så, nummer 2. Nummer 2! Åh! Dette visste jeg absolutt ingenting om, eller jeg, det var mye ikke snakk om det, men ingen hadde sett noen særlige bilder ifra spillet. Og ut av beskrivelsen så var det ikke så mye å si heller. Men jeg så denne her på pressevisningen, The Colonist,
så ble jeg skikkelig gira. Jeg sprang til kjøpsboden med en gang Esten åpnet, sikret meg en kopi. Dette her handler om selvfølgelig at du driver din egen koloni, driver jordbruk, produserer varer og på en måte sørger for at befolkningen din har det bra og får ja, skikkelig, skikkelig bra. Euro goodness, rett og slett. Ja. Jeg vet, hvis det er en ting om det, så er jeg ventet litt, og etter meg så er stengt, så er det enda 100 kopier igjen. Så det er masse søte kalorier. Nei, ja, kanskje. Ja. Men du vet aldri på messa, det er det. Du kan løpe det spillet og få det som, å, den siste kopien kanskje, hvis du er skikkelig heldig. Eller så har du tilfellet som nå, han løper bort, for du vet ikke hva som kommer til å skje. Plutselig er det tomt, og plutselig er det ikke tomt. Det er veldig vanskelig å vite. Men dette er fra et stort selskap, så de ja. Pleier som regel å ha nok kopier, for de vet hva de driver med. Så. Ja, men Stronghold Games vet også hva de driver med. Men det var ikke disse feil, de hadde jo produksjonsproblemer. Ja. Så du vet aldri det heller. De har forventninger på å selge så som en kopi, og så får de bare så som en kopi fra produksjonen sin. Mm. Så det var nummer to. Ja. Da er det nummer to her på meg. Det er London Dread. Dette er et samarbeidsspill i Victorians tid. Ja, det er kanskje enda mer med horror å gjøre. Men du sa at du likte noe med den her, men du kom ikke på hva det for noe. Nei, jeg husker fortsatt ikke hva det var for noe. Nei. Men en kompis av oss snakker også veldig varmt om dette her, tror jeg. Så, ja. Ja, men London Dread er i hvert fall veldig gøy for min del. Det er et samarbeidsspill som jeg digger. Og tematikken er også veldig stilig, med sånn Victorian-aktig, jeg liker det. For jeg er veldig fan av Cthulhu, jeg vet ikke om dette har noe Cthulhu å gjøre, men jeg er veldig fan av Cthulhu som også er sånn typisk Victorian-tidsalder da, tidsboken. For de har vanskelig for å kommunisere med hverandre, og de har bare historier som jeg gav opp her da, og det var sånn, akkurat da folk begynte å utforske ting på en ordentlig arkeologisk måte da. Så ja, det er veldig spennende. Det er det. Og til slutt. Og til slutt, nummer 1! Nice! Åh! Dette her gleder meg så til å få prøvd når jeg kommer hjem. Det er det første Mars-spillet. Det er det første Mars-spillet. Terraforming Mars har jeg sett frem til veldig, veldig lenge. Jeg har sett folk spille det. Har hatt det selv noen dager nå, har ikke fått tid til å spille det enda. Og dette dreier seg rett og slett om å kolonisere Mars. Vi er selskap i 50 år, cirka, frem i tid, som nå ser at jord blir overbefolket, og vi må begynne å terraforme, altså gjøre om Mars til en levelig planet. Så dette handler om selskapene som prøver å krasje asteroider i Mars, bygge byer og introdusere planteliv til Mars. Veldig bra mekanismer, kortspill, flott artwork og kunst på kortene, så yes. Mm. Og en veldig eksotisk designer fra et eksotisk land, ikke sant? I Sverige, ja. Det er veldig eksotisk, ja. Men det solgte ut veldig fort det spillet her. Det var lange køer for å komme til det spillet. Så første dagen så var det egentlig utsolgt. Mm. Mm. Det var det. Men det kom vel... Nei, det kom ikke noe ekstra på den, nei. Nei, så det var noen kopier på fredagen også, men så var det tomt. Mm. Så det var veldig etterspurt på spillet her. Ja. Så Stronghold Games har vært mange ganger på liste til nå, så de har gjort det virkelig sterkt i år. Ja. Det er ikke smisking, det er bare... Nei, ikke smisking. Nei. Ok, det var din nummer 1. Det var nummer 1. Det var også 1. Ja. Min siste nummer 1. Oi, den ligger langt der borte. Det er fra Czech Games Edition, Adrenaline, som da er et first person shooter i brettspill. Jeg gleder meg veldig til å prøve det. Jeg har noe fryktelig lite om mekanismene, hvordan de faktisk henger sammen, men at det er et first person shooter som har action på seg på en sånn Euro-aktig metode, altså, ja, det virker veldig lovende, de gjør det. Og flotte mye tyger og flott grafikk. CG skuffer aldri på grafikken sin i hvert fall, og de er flinke til å finne på nye ting som fungerer. Så det er jeg veldig spent på det. Dette var på mye kjøpelist dag, men ikke på topp 10. Men jeg ser veldig frem til å få prøve det i gang. Mm. Mm. Så det var vår mest
ønske å spille etter Essen. For det ble ikke så mye spilling på Essen. Det ble ikke da. Det ble mye kjøping, mye treffe venner og bekjente, jobbing, intervju med folk. Men veldig, veldig kjent. Mm, ja, det, jeg jobbet der for Dice Tower i år, og hadde en del vakter i scenen deres da. Og det var utrolig gøy å bli oppsett av folk, fremmede folk som bare sier «Åh, hei, jeg liker deg så godt på dine anmeldelser, og du er min din sønnemelder». Jeg bare helt rød, faktisk. Det veldig gøy å høre sånt. Og du har fått første gang vært med å hjelpe til Stronghold Booten, som en ansatt i Essen. Ja. Så alle godene det medfører. Så kan jeg så, på lørdagen når det skikkelig fullt, og du går sånn innom gatene, så kan jeg bare sitte og slappe av og bare fortelle om spill. Ja. Mens jeg må gå der med kamerastyr og snike meg bort, og har bare en halvtime på meg kommet 10 meter frem nå. Ja. Det er veldig trangt på lørdag, men det er også veldig kjekt, for det er så mye folk, det er så mye god stemning. Men vi har jo veldig mye å gjøre nå, der for oss. Så det er jo også de som kommer inn på messa, messa i Essen, som ikke har så mye å gjøre, de bare kikker. Ja, det er helt greit det også. Mange tar med seg ungene sine og hele familien og går rundt og prøver å spille. Og noen som, mange som kommer fra Norge tar turen her, og fra egentlig hele verden kommer til Tyskland og Essen. Så det er egentlig mest for oss nordmenn hvis du er giret på rettspillen til å komme dit, og hvis du ser på hvordan ting er og hva som kommer. Men for veldig mange av de som bor i Tyskland da, så reiser vi bare inn for å kose litt og se hva som er. For det er så skuffende altså, å komme hit og se alle de tyske spillene som er der, som aldri kommer ut på engelsk, og som du vet er bra. Ja, det er sant. Det er sånn luksusproblem å ha, egentlig. Men heldigvis da, så, som regel så er mange av spillene, de er language independent, altså du trenger ikke, det står ingen tekst på brikkene eller kortene nødvendigvis, så du trenger egentlig bare å finne de engelske reglene, og så kan du også spille spillet. Så derfor kan du gjøre ganske gode kjøp i Tyskland også, og veldig mange tyske, de kommer her på slutten av, gjerne på søndag til og med, for å få gode avtaler og gode tilbud på Vestbø. Det er jo som er veldig merkbart at alle disse distributørene som kommer her til Essen, de må jo sende spillene tilbake som de ikke selger. Så da finner de ut at ok, det koster så mye å sende spillene tilbake, og vi kan spare så mye penger på å redusere prisen på spillene våre. Så hvis de gjør det, så selger de noen spill i rekordfart, og folk blir glade, og de blir glade, og alle blir glade. Det er jo en salgsmesse, dette her. Det er jo en salgsmesse, det er det. Selskapet kommer ut for å presentere nye spill og selge spillene samtidig. Det er jo det. Det er jo absolutt den messen der kommer ut desidert flest spill. Det var jo 1000 forskjellige spill som ble presentert på messen. Så, over 1000, ja. Det var 1200, tror jeg, noe som stod på presserket. Så du kan tenke at vi har ikke sjans til å dekke alt. Det er helt umulig. Så derfor er det godt det er mange på resten da, som kan dekke de forskjellige tingene. Og selvfølgelig mye kamp om å ta tak i resten og få oppmerksomhet. Det er mange der som ikke får oppmerksomhet, men da er det opp til deg kanskje å være den som gjør det. Det er mange bok som er ledige. Kanskje ikke ser interessant ut, men du vil veldig ofte bli overrasket over at spillet har mye dybde i seg, til tross at det kanskje ikke ser så fint ut, eller at det ikke er folk rundt. Du vet aldri. Det er sånn veldig spennende. Jeg har ikke vært så veldig flink i år til å sette meg ned og spille. Vi spilte vel tre barnespill i morges. Og etter det så var det et som vi hadde artet på forhånd. Utom det er ingenting. Vi har ikke tid. Vel, jeg har jo demoet en del spill, som var tilfeldigvis på min topp 10-liste også, så jeg er veldig fornøyd med det. Ja, det er veldig kjekt i hvert fall, det er det. Så, men hvis du tenker å gå og reise til Essen, så kan det være greit å vite at du må få tak i hotellet tidlig. Men hvis du får hotellet i Essen, så er det ganske greit å ta trikken ned til messe etterpå. Ikke ta bilen, hold deg under bilen, det er kø. Det er kø. Altså, hvis du reiser gjennom fra 8:30 og forventer å komme til Essen 9, så kan det være at du enda 11. Så, i alle fall på en vanlig dag. Ja, som torsdag og fredag. Ja. Det er ganske ille. Ja. Det er for veldig kjekt. Og hvis du er min type sort, har
cashen klar, for det de tar ikke kontanter. Nei, de tar ikke kort ofte, de tar mest kontanter. Cash er king i Tyskland. I hvert fall i Essen. Messen. Messen og Essen, det går liksom i ett her. Ja, det litt mess i som, ja, noen av de store selskapene tar jo selvfølgelig kort, men... Ja, nice for det. Ja, de gadde faktisk en liten sånn promo-ting hvis du brukte det bort til et spill som jeg ikke har. Og det jo en ting som veldig kjekt nesten, at du får en sånn liten sånn promo, en liten sånn ekstra ting til et spill som du liker, som er kult for oss som kommer ned der, som du ikke får når du i butikken og kjøper spillet normalt. Så det, I Love Sky. I Love Sky, nye brikker, og Seven Wonders Pantheon. Ja. Som var en av de små øsjene som har pakket inn i andre øsjer. Som jeg virkelig gleder meg til å prøve. Jeg skal skrive sånn der undertekstning her nå, på øsje. Øsje, ja. Ja, men det er mye gøy å finne, mye dill også. Også i år var det veldig kult å kunne få tak i sånne her spillematter til veldig mange forskjellige spill. Ja. Mm. Sånne her utøverbare filt med matter. Så, ja, de var veldig fine. Ja. Ikke så dyre heller, egentlig. Nei. Celestia skulle ha 190 kroner for, cirka. 180. Ja. Og det er så mye større her, at det er flott bakgrunn på. Helt ubrukelig, men veldig fint. Ja, det gir jo inntrykk av spillet og spillopplevelsen, synes jeg, var mye bedre. Men det var jo ikke bare brettspill heller, det er masse andre ting. Det er masse demoer. Døner. Det var også dataspill, faktisk. Civilization 6 som kom ut, som jeg veldig girer på. Ja, du gikk prøve det før det kom ut. Ja, det var veldig kjekt. Og så er det jo litt sånn miniatyrspill og sånt også. Som du viser. Og leketøy. Ja. Ja. Mm. Ja, da var vi på ferie. Det gikk veldig plutselig brått slutt på den forrige videoen, for det batteriet gikk, som vi trodde, ut. Ja. Hvor kom vi egentlig? Vi snakket om... Løst og fast om hesten. Ja. Løst og fast om hesten, ja. Du merker kanskje at på topp 10-listen vår så var det ganske mye... Jeg vet ingenting om du spiller her, men det virker veldig bra. Det fordi at vi vet veldig lite, ja, han vet litt om det da. Jeg vet en god del om Terraforming Mars. Ja, så vi skal spille den nå da. Han har tunge med. Det en pistol under bordet her. Ja, det. Du bruker to hender. Men ja, det fordi vi vet veldig lite om spillerne. Det går på hype, det går på presentasjon, det går på hvordan du føler det. Så det er spennende å komme hjem og se hvilke treff og bom du har gjort. Ja, så nå får vi se om det var en hit eller en bust. Ja, det her. Ja. Jeg har ikke denne kopien, jeg har det andre Mars-spillet. Ja, andre Mars-spillet. Så vi får se. Så vi er på ferie nå, på vei hjem til Norge. Det blir siste spilling før det blir lang natt. Nei, egentlig en kort natt da, for å sove hele veien. Det blir en lang biltur da. Det var det. Ja. 9 timer? Ja, uten pause. Uten pause. Ja, 9 timer uten pause. Men vi hadde ikke så mye mer å tilføye, hadde vi det? Nei. Vi lagt egentlig bare ikke å avslutte videoen. Så nå får vi en god gjennomkjøring av Terraforming Mars. Coming to Mars was a big step. Making it habitable will give us a new world. Astrid, knusetid. Okay, let's talk about it.